Alright, velkommen til nok en runde med Filmnytt. I dag vi 3 og ikke 4. Roy har fått et eller annet i systemet, men Emanuel og Mr. Nobody Remi selvfølgelig på plass. Velkommen til dere, gutta. Takk skal du ha. Gleder jeg på forresten. Jeg vil også bare si at jeg har fått noen notater fra Roy, så jeg skal dele litt hans. Jeg skal bare være hans doublesganger og si hans tanker om forskjellige ting. Og jeg tror det går mer radig unna enn hvis han hadde vært her. Vi kan slippe oss det. Roy har alltid mye interessant å komme med. Vi skal gå gjennom det blir vel 3 nye kinofilmer vi har sett som vi skal anmelde i Remi sitt kinopanel. Vi skal ta litt spennende streaming som vi har sett, og hype opp til en ny streaming som kommer denne uka. Vi skal ha noen interessante nyheter i en nyhetsrunde, og så blir det selvfølgelig noen anbefalinger, og det å titte litt grann fremover mot hva som har premiere til helgen som kommer nå. Men Remi, i tradisjon tro, så bare kaster vi oss rett på det aller viktigste, og det kinofilmene. Du kan sette i gang med kinopanelet. For denne uken, folkens, så har vi da sett Nobody 2, The Materialist, og så har Emanuel også sett Holy. Og da tenker jeg at vi bare ser på The Materialist først, så jeg bare kan lese opp Roy sine tanker rundt den, for det undergjort. For det Roy sier om The Materialist, så det at han synes dette var en realistisk fin skildring på moderne datingkultur, både med positive og negative sider. Hvis folk går inn med en sukkersøt Hollywood-forventning i forhold til kjemien, vil de bli skuffet. Kjemien i denne filmen mer nyanserte og realitetsbasert. Parforhold i den virkelige verdenen ikke alltid perfekte, ei heller i denne filmen her. Dakota Johnson kommer nok til å bli nedsnakket av mine kollegaer, men her ser vi ulikt. Jeg mener dette den beste Dakota Johnson-performancen jeg har sett. Roy gir han 8 av 10. Og til det Roy så sier vi at da må du se Madam Web på nytt. Neida. Emanuel, du var også ganske positiv til denne filmen. Vi kan jo fortsette med de gode vibesene. Ja, jeg gikk inn i denne her med litt lave forventninger, ikke nødvendigvis fordi at jeg på en måte følte at dette her kanskje kom til å være dårlig, men rett og slett fordi at jeg var litt usikker på om dette her var noe som kom til å funke for meg. Altså, Past Lives, den forrige filmen til Celine Song, var jo en veldig bra film, og det kan jeg anerkjenne, selv om ikke den var helt for meg, så var det allikevel fortsatt en bra film som ble Oscar-nominert. Men her må jeg si det at selv om jeg alt i alt veldig positiv til denne filmen her, så synes jeg det paradoksalt at dette her som en film i sin helhet, så den god nok til å bli Oscar-nominert, men samtidig så hovedrolleinnehaveren kvalifisert til å bli nominert for en Golden Raspberry. Det synes jeg noen veldig paradoksal blanding her. Fordi at Dakota Johnson ingen god skuespiller i det hele tatt. Hun kunne ikke ha klart å si telefonnummeret sitt til meg på en overbevisende måte om at det var hennes telefonnummer i det hele tatt. Hun kunne ikke ha lest et 2-linjers dikt overbevisende om det sto for å redde livet hennes. Så katastrofalt dårlig hun, og jeg synes at og det at hun faktisk får spille i filmer, det god gammeldags Hollywood-nepotisme, fordi at hun datter av Don Johnson og Melanie Griffith. Hollywood-nepotisme, det derfor hun faktisk får jobber. Og selvfølgelig litt på utseende også. Det ikke talentet. Men Pedro Pascal og Chris Evans, de leverer dialogen sin overbevisende. De kjøper det, og de kjøper det såpass godt at det trekker opp filmen, og historien i seg selv, i dette realistiske bildet,
som en prøver å tegne av dette her med matchmaking og vitenskapen rundt det der å faktisk matche to mennesker sammen, sånn at det faktisk kan bli et suksessfullt ekteskap. Det er ikke tull, det er en faktisk vitenskap, og der synes jeg Celine Song har brukt sin innsikt fra den kulturen hun kommer fra på en veldig god måte på å få dette her frem. Så det synes jeg fungerer bra. Jeg klarer å holde meg interessert gjennom hele denne filmen her, selv om dette her ikke er noe film med noe særlig til popcornfaktor. Jeg foretrekker popcornfaktor. Men nei, jeg synes dette her funka bra. Og så syntes jeg også det var veldig modig at de torde å gå dit de gikk, med den der ene matchmakinga og de der to som var på den daten, og at hun da ble utsatt for seksuelt overgrep av den hun gikk på date med. Det synes jeg var veldig modig gjort. Jeg synes dette her var bra, til tross for at Dakota Johnson har like mye personlighet som en lyktestolpe, så jeg gir den 8 av 10. Men det skal sies for min del, altså, gjør dere klar til en mer lunken review. Det nevnes av Emanuel her at det var en liten sidestory her med et overgrep, og jeg synes dette er by far det mest interessante som skjer i hele filmen. Og hun skuespilleren, hun heter Zoe Ekland, som spiller Sophie i filmen. Hun synes jeg, og by far, er den beste skuespilleren i hele filmen. Vi skulle hatt litt mindre av Dakota Johnson sitt datingliv. For en som profesjonelt skal kunne date og vite hva som passer pros og cons i forhold til kjærlighet, da når hun egentlig bare forsøker å få mest ut av kjæresten. Men han heter The Materialist. Jeg skjønner at det handler om en som er materialistisk. Men så egoistisk og materialistisk, altså det kommer til en grad hvor hennes karakter er en parodi på hele det opplegget der. Og så sitter jeg her og tenker, kunne ikke bare din karakter vært like god som de andre? Da hadde jeg storkost meg. Denne filmen hadde veldig høyt potensiale. Men det ender med den grad at jeg sitter og irriterer meg veldig over hovedrollekarakteren. Og jeg bare, til slutt så bare sier jeg, ok, jeg må legge hun ifra meg, og jeg må bare kunne nyte det andre som skjer. Men for å si sånn, hvis storyplottet heller hadde gått mer mot den overgrepssaken, så hadde det her vært en mye mer interessant film. Så jeg har landet på en 5,2 til denne filmen. Og jeg tror jeg trygt kan si at det er en av de største skuffelsene jeg har hatt, as of late i alle fall. Bare fordi at jeg trodde denne filmen skulle funke mye bedre for meg enn hva han gjorde. På traileren så det ut som min type film. Utførelsen var egentlig ikke det. Så med det så gir Filmnytt denne filmen en 7,1 i score. Og så skal vi over til noe som i alle fall jeg likte veldig mye bedre. Vi skal til Nobody 2. Sindre, hva syntes du om Nobody 2? Nei, Nobody 2 var definitivt en underholdende film. Jeg hadde bare sett eneren en gang for noen år siden, og jeg så den igjen faktisk dagen før for å friske opp, og husket jo hvor underholdende jeg synes at den var. Og jeg og Olaf, som også er med i filmen, så da begge to sammen, og han var helt enig med meg at det var jo en oppfølger som på en måte ikke. Den adda jo ikke på en måte så veldig mye nytt, altså den brukte veldig mye av den samme formelen på nytt, men den gjorde det omtrent så bra som den første, og var vel så underholdende. Og hadde flere øyeblikk hvor jeg liksom satt og klappa stille da, ikke så høyt at det plaget folk, men jeg satt liksom med hendene i været og klappa, fordi jeg synes det var enkelte øyeblikk som var så gøyale, hvor ting virkelig tar av, og blant annet et øyeblikk, eller kanskje 2 øyeblikk med Christopher Lloyd sin karakter og sånn, så den hadde en del gullkorn, altså den filmen her, om en litt sånn småkjedelig historie som jeg synes kanskje
det svakeste punktet for meg var at det ble en litt sånn tam avslutning på hele konflikten her og sånn, at når du først kommer til liksom the boss battle, som man kaller det, så det var ikke direkte dårlig, men det ble litt tamt og fantasiløst, og liksom den der typiske, å nei, hovedbadguyen dreper han nesten, å nei, han ble reddet i siste liten av en av sidekarakterene, å nei, og han skal nesten dø igjen, og han ble reddet igjen i siste liten av en av sidekarakterene, sånn. Det er liksom den mest sånn der banale, oppbrukte klisjeen alle filmer gjør, og det er ikke noe kreativitet eller spenning involvert i den måten å løse sånne scener på. Det er liksom sånn, jeg skjønner ikke at ikke filmer nå i dag, når du har sett det der så mange ganger, at ikke de klarer å bare gjøre et eller annet. Det tar ikke lang tid, slik jeg ser det, å sette seg ned som manusforfatter og bare, ok, hvordan kan vi gjøre dette her så det skiller seg litt mer ut fra de 9000 andre lignende type scener man har sett i filmer før, liksom. Så det er jo en mer sånn generelt ting som bare har blitt en uting i film, som jeg synes ikke man skal la filmer slippe unna med det i så stor grad, fordi det er for enkelt og fantasiløst, men det er liksom, det var den eneste tingen i filmen som jeg reagerte noe negativt på, ellers så synes jeg at filmen leverte stort sett akkurat det jeg hadde håpet på at den skulle gjøre i forhold til at det var oppfølgeren til eneren da. Så 7 av 10 fra meg på Nobody 2, og jeg håper at man kan få flere av det her, og en siste ting er at jeg synes at de som lager John Wick skal merke seg lengden på de filmene her, fordi det er den tingen som ødelegger John Wick for meg, selv om jeg synes det er veldig mye bra i John Wick. De er så sinnssykt mye lengre enn det de burde være fra mitt perspektiv. Altså, det er så langdrygt og så mye. Det her 90 minutter er perfekt for en sånn film. Det kan selvfølgelig være litt lenger. 2 timer og 40 minutter, John Wick, det er bare tull. Bare tull, og det bare ødelegger moroa med de scenene. Så jeg håper litt at man fortsetter med den sjangen her, med denne type filmer. 90-100 minutter er perfekt. Manuel, du har også sett Nobody 2. Ja, det har jeg. Jeg har også sett Nobody 2. Også denne filmen her gikk jeg inn med litt lave forventninger til. Ikke fordi at jeg ikke trodde at dette var noe for meg, men jeg fikk litt på følelsen av trailerne at de kanskje kom til å lene seg litt mer mot komedie enn det de gjorde i den første filmen. Og jeg vil jo gjerne hatt det litt mer balansert, og skal være helt ærlig, det var mye mer komedie over dette enn eneren, men på sett og vis så funker det. Altså, Bob Odenkirk er jo actionhelten vi ikke visste at vi trengte. Det har alltid vært, det var min mening etter den første filmen, og det er han fortsatt. Gi meg en scene på en båt hvor Bob Odenkirk banker opp noen douchebags så det synger etter, mens du hører Oh When the Saints i bakgrunnen, da har jeg det ordentlig gøy, altså. Og jeg synes det var veldig mange gøye, underholdende, brutale kills og voldsscener her. Jeg vil si det er jo mange som har sammenlignet dette her litt grann opp mot John Wick, og det er selvfølgelig det er et lite John Wick-element i det, men jeg vil si at denne filmen her for meg, den ble en herlig blanding av John Wick og de der National Lampoons Vacation-filmene, eller de der Hjelp vi må på ferie-filmene, og Home Alone faktisk, utifra hvordan de hadde tatt og satt opp en del sånne der feller i den der fornøyelsesparken. Eneste er det at disse folka her, de tåler selvfølgelig ikke de fellene like godt som de innbruddstyvene i Home Alone. Nei, dette koste jeg meg med. Jeg tror kanskje det som jeg synes er litt rart å si her, er det at kanskje den første Nobody-filmen var bedre enn denne,
på grunn av hvordan type film den var, og fordi at konseptet var nytt. Men jeg koste meg mye mer med denne, og jeg satt med en bedre følelse av denne enn det jeg satt igjen med etter eneren. Så derfor lander jeg på 8,5 av 10 på denne her. Mm. Jeg var ganske sliten i sjelen min når jeg skulle gå og se denne filmen, for jeg skulle se denne type rett etter jeg hadde sett The Materialist, som jeg ikke likte noe særlig godt. Og så bare tenkte jeg, denne må bare være så god som jeg håper han skal være. For jeg har fortsatt bare sett eneren en gang for lenge siden, men jeg husker ikke så mye av den. Jeg husker bare følelsene jeg hadde etter at jeg så han. Hvor kult jeg synes det var med actionhelten som var så sykt usannsynlig. Og helt siden jeg hørte snakk om Nobody 2, så var det en film som jeg momentant gikk og gledet meg til. Det eneste jeg vil si veldig synd med den filmen. Har ingenting med filmen å gjøre, men The Materialist hadde en halvfull kinosal. Nobody 2 hadde 3 personer i salen. Det var meg og 2 andre. Så, men det kan også hende at det gjorde noe til stemningen, for det gjorde også at når det var noe jeg skikkelig likte, så jeg var ikke redd for på en måte kunne uttrykke meg i kinosal for det. Altså, jeg satt der og var sånn, oh shit, og klappet høyt og sånt, og levde meg skikkelig inn i filmen. Jeg likte denne filmen veldig, veldig godt. Jeg også tenkte litt i samme bane som Emanuel om at, ja, det her jo John Wick mot Vacation, på en måte. Og så har ikke jeg så mye forhold til de der hjemme alene-filmene at jeg tok den referansen som du tok, men jeg skjønner hva du mener når du først sa det. Jeg synes denne filmen var ustyrlig gøy. De eneste tingene som hvis jeg skal være helt objektiv, så dialogene til hovedskurken elendig. Skikkelig, skikkelig dårlig. Men jeg hadde det så gøy med filmen at jeg velger å se vekk ifra det når jeg skal rate denne filmen. Og jeg synes også at alle scenene her, fra liksom Butch klikker på arkaden fordi at han ene dyttet til datteren hans, sant? Som far selv så bare kjente jeg liksom i det han var borte til datteren, oh, you shouldn't have done that! Sant? Jeg bare likte det så godt. Jeg var helt klar for liksom sånn helt banale, kule actionscener. Og jeg kan med glede si at jeg synes det denne filmen gjør actionmessig og komediemessig innfridde akkurat det jeg håpte han skulle være. Det en av de filmene as of late som jeg har hatt det mest gøy med. Bare på en måte kunne lagt meg inn i en helt annen verden og på en måte bare glemt alt det som rundt meg og bare hatt det kjempegøy i en 90 minutters tid. Og på bakgrunn av det her, at jeg lo meg i hel, var spent på hva som skulle skje videre, satt der og liksom på en måte var helt inne i den verdenen som de ga meg, så gir jeg den filmen en 10 av 10, siden det en av de beste skideopplevelsene jeg har hatt på lang tid. Og da, folkens, med de skårene, så lander Nobody 2 på en 8,5 filmnøttscore. Hadde du... Det en kommentar, Remi. Jeg vil bare si at jeg tenkte på deg når jeg så den scenen, som du nevnte med at han slapper til datteren hans, og da tenkte jeg altså sånn, tenkte jeg liksom, det der kommer sikkert Remi til å relatere seg veldig til, tenkte jeg. Og det fikk jeg jo rett i. Men også bare, jeg synes også at mange actionscener, sånn, de ikke redd for å dra ham akkurat så langt som han trengs å dras, på en måte. Helt enig. Så det var altså, jeg kom hjem til, jeg snakket med min mor på telefonen på vei hjem fra kino. Jeg sa, hvis du vil se en skikkelig god film, hvis du likte Boy Kills World, for den så jeg med min mor, sa jeg, da må du gå og se Nobody 2. Og så sa jeg til Roy, jeg tror du valgte feil film denne uken, å se Materialist over Nobody. Men apropos å se riktig film, Emanuel, så har du også sett selveste Cooley. Er det sånn det?
Coolie, ja. Ja. Jeg måtte ta og finne ut av hva en coolie var. Jeg vet ikke om dere vet det, men på norsk så er jo det oversatt til coolie. Det er jo et norsk ord på det, en coolie. Og det er i utgangspunktet som bare arbeidere uten fast ansettelse som jobber fra dag til dag, det er veldig sånn spesielt fenomen i Asia. Og og det er jo det som på en måte er den karakteren til Rajnikant. Rajnikant hadde også hovedrollen i Jailer, hvis det var noen av dere som så den for et par år siden. Og han er en av de største stjernene i den sørindiske filmindustrien. Og han spiller jo en karakter her som er virkelig badass. Han har jo sitt coolie nummer 5821, eller 5821. Det som ligger til grunn her, det er jo en hevnhistorie. Det er jo en hevnhistorie her. Som ligger til grunn her. Han driver et slags hotell eller hostell, hvor mange av hans sine andre coolie-arbeidere som han hadde ansvaret for, som var på en måte hans sine folk, bor der også. Og de kommer, ja, det er en nær venn av han som blir drept, og så kommer han da i kontakt med hans datter, som spoiler alert, viser seg senere i filmen er egentlig hans datter, hans biologiske datter, men de går etter noen veldig, veldig fæle folk, og de fæle folka, de får det så det synger etter. Altså, actionen her og volden som du ser her, den er over the top, det er så til de grader overdrevent, og de er ikke redde for å gå der de skal gå. Skurkene i denne filmen her, det er ingen tvil om at de er skurker. De går ikke der at de skal prøve å gi de en eller annen bakgrunnshistorie for at vi skal sympatisere for de og føle med hvorfor de har blitt sånn som de er. De er bare skurker, de er forferdelige mennesker. Og det var en scene spesielt som jeg synes var helt rå, der hvor den lederen for den der banden holdt jeg på, sendte noen til det der hostellet og skulle rive det ned og ta liksom Deva, det var jo det karakteren til Rajnikant hette. Han kom der, og du så folka sto der og skulle ta livet av de. Og så blir han trua, og så får beskjed om at jeg trenger bare å plystre, så tar de livet av folka dine. Så svarer han opp bare med å plystre selv, og så viser det seg jo det at de folka hans er jo like badass de også, og bare tar de til livs. Og så tar han og roper på en som ikke vi har sett, og da kommer det ut en fyr. Jeg vet ikke hvem han der fyren er. Eller jeg visste ikke det, men jeg skjønte det når han kom ut der, måten han var filmet på, og på reaksjonen fra de folka bak meg, at her kommer det ut en skikkelig stor stjerne. Og det var helt rått. Og oppi det hele, fordi at det er jo en film med veldig mye action, veldig mye vold, veldig mye blod, veldig mye ekstremiteter. Og når du da inni dette her får de der sang- og dansenumrene tidlig i filmen, som du på en måte ikke ser for deg at skal være i en sånn en film, eller jeg gjør jo det fordi at jeg vet jo hvordan indisk film fungerer, så blir det en sånn en surrealistisk sprø ting som gjør at filmen faktisk funker for meg enda bedre. Jeg sitter og tapper foten fordi at sangene er catchy, og det er bare kjempegøy. Så for meg så er dette her nå har jeg riktig nok bare sett 2 indiske filmer på kino i år, men by far den beste indiske filmen jeg har sett på kino i år, og jeg er rimelig sikker på at denne her filmen, hvis jeg på slutten av året skal rangere filmene som jeg har sett i år, så kommer den til å komme veldig høyt oppe.
dette her er såpass bra at dette her gir et 10 av 10, og mener at dette her er noe folk bør løpe og se på kino, hvis de har mulighet til det. De går jo som regel ikke veldig lenge på kino, disse filmene, men gå og se den, gi dette her en sjanse. Yes, og det gjør jo da at Filmnytt sin score, sånn som når en person har sett en film, så blir det bare 10 av 10 på den Filmnytt-scoren, som gjør at denne uken lander på en 8,5, som en helhetlig uke basert på de her 3 filmene. Og det gjør, mine venner, at vi klarte det som vi i mange uker nå har sagt ble det umulige. Vi har nå faktisk gått fra en årsscore på 7,0 til 7,1. We did it, you guys. Yes. Det var på høyre. Det var da altså ukens kinopanel. Da, før vi går på nyheter, så kan vi ta litt grann streaming. Jeg vil bare da si kjapt at jeg har sett 2 ting. Det har vært premiere på den nye Alien-serien, som jeg vet at Roy også har sett, så jeg har kanskje sendt noen tanker om det. Jeg synes det var en veldig fin start på en TV-serie fra Alien, fra Noah Hawley, er det vel det navnet uttales, som også lagde Fargo-serien, som var veldig bra. Og de treffer med veldig god balanse her, synes jeg, mellom den estetikken som jeg likte veldig godt med de 2 første Alien-filmene, og mye av tematikken som er der. Og så synes jeg de har nok liksom moderne action som er på et høyt nivå, da, til at det ble veldig underholdende på den måten etter hvert også. Men jeg vil liksom vente med å dømme helheten. Altså jeg vil se alt før jeg dømmer det ordentlig, men en veldig lovende start på de 2 første episodene. Og hver episode føltes som et måltid, altså en times lang episode hvor det skjer mye i løpet av en episode, så det likte jeg veldig godt. Og så har jeg sett hele sesong 1 av The Studio på Apple, Seth Rogen sin satire på filmbransjen, hvor han er en studio executive. Det er en veldig artig serie som er utrolig relevant for veldig mange av de tingene vi ofte diskuterer i Filmnytt, så jeg anbefalte til Roy, og jeg blir anbefalt til dere og gutta å prøve det på et eller annet tidspunkt. Det er spesielt en episode midt inni der, som bare er så på kornet i forhold til ting som vi har snakket veldig mye om. Jeg følte liksom at det var dialog i den serien som var bare copy-pasta fra Filmnytt-episoder og oversatt til engelsk, liksom. Jeg synes, så hvis man er interessert i film- og filmbransjen og hvordan det funker behind the scenes og alt det der, så er det veldig gøy, på samme måte som Entourage var veldig gøy. Det her er jo hakket mer absurd og hakket mer komisk enn Entourage, så man må bli vant til den tonen. Det er veldig Seth Rogen-ish, hvor ting er veldig heightened og over the top hele tiden, men det er nok veldig mye av det som fortsatt er basert på reelle ting, og så er de bare overdrevet det. Men veldig gøy. Disney Plus har jo Alien-serien, Apple har denne. Det er en ting jeg tenkte vi kunne snakke om, ikke nå, men senere en gang, at man kan begynne å sammenligne litt, for det er jo så mye streamingplattformer å velge mellom nå. Og det er ikke bare å ha alle, så i og med at det er en seriehøst nå hvor det kommer mye, så tenkte jeg at vi skal gjøre en liten sånn vurdering av hvilke vi synes er best, og hva som er de største tingene på hver, og sånn. Sånn at dere som kommer hit og ser på kan få litt ekstra hjelp hvis dere trenger det, til hva dere skal bruke penger på utover høsten. Men hva annet er det på streaming her, Remi? Du har vel noen notater fra streaming-sjefen vår? Og jeg ville bare først melde at Alien Earth, så har han tanker som at som regel, når en serie har 2 episoders premiere, så pleier han å like første episoden best. Det er ikke tilfellet her, sier han. Den begynner tregt, men når alle bitene er på plass, tar spenningen seg opp 11 hakk. Roy gleder seg til fortsettelsen på denne serien. Og så skulle vi også bare nevne her at nye serier med fulle sesonger på Prime, så har du Sausage Party Foodtopia sesong 2, og du har Twisted Metal sesong 2. Denne uken så kommer det også nye serier. Det kommer Peacemaker og Norges dummeste. Og så skulle vi bare nevne som en liten nyhet at de har også lansert Skal vi danse deltakerne, så jeg tror ikke kom før i oktober.
Men nå vet vi hvem det er som skal danse, i alle fall. Blant det som er nevnt her, så kan jeg si at det jeg gleder meg mest til å se, er Peacemaker. Den er jeg også veldig hype på, så jeg har hatt en lang streamingpause nå, men nå ramper det opp. Nå skal jeg skal følge Norges dummeste sammen med Roy. Jeg skal fortsette følge Alien. Jeg skal selvfølgelig se Peacemaker. Sånn at nå blir det en serie i høst for min del. Det er egentlig litt deilig. Nå som jeg har hatt en lang pause fra det, så merker jeg at jeg er litt mer motivert til å sitte og binge litt. Det blir kos, og da skal vi filme, selv om vi heter Filmnytt, så skal vi følge opp med litt serienytt, som jeg sa. Det var det fra streaminghjørnet nå, eller var det noe mer da? Nei, det er disse notatene jeg har fått. Good. Emanuel, du er ikke så inne i streaming, men er det noe som utmerker seg? Du kommer i hvert fall til å se Peacemaker, vil jeg tro. Ja da, Peacemaker kommer jeg til å følge, og jeg kan jo si at jeg har sett første episode av Alien Earth. Jeg har ikke fått sett andre enda, men jeg synes det funker bra. Ellers så vet jeg jo det at gutta boys fra Bergen har jo vært veldig glad i spillet. I dag kom de ut også med deltagerne i sesong 3 av spillet, og det er ikke bare kjendiser denne gangen. Så ser jeg Remi har en kommentar der. Nå vet jeg at Roy påmeldte seg til det spillet, sant? Roy meldte seg på at han skulle være med, og så fikk han svaret at han ikke fikk være med. Da sender du en påmelding for ham til Kompani Lauritzen i stedet. Neida, men det er det. Ellers så kan jeg jo si det at nå har den sikkert lagt der en stund, men det er jo noen sitcoms som jeg har vært veldig glad i opp igjennom, og Big Bang Theory, som jeg har alltid hatt et godt forhold til, som jeg har ledd godt av, selv om det strengt talt egentlig bare er en ny versjon av Friends, så synes jeg det har fungert bra. De lagde en spin-off-serie som heter Young Sheldon, men nå har jo den spin-off-serien til Young Sheldon, som handler om broren til Sheldon, Georgie holdt jeg på å si, Georgie and Mandys First Marriage. Den ligger nå på HBO Max. Jeg har begynt å se på det der, og jeg holder på å knekke sammen av latter av det der. Han skuespilleren, så han unge gutten som spiller Georgie, han er en superstjerne, så det er en ting som jeg synes er verdt å sjekke ut. Sheldon var en av mine favorittkarakterer på TV når Big Bang Theory gikk. Altså, selv om det var ikke alt med den serien jeg digget, så var han, synes jeg alltid var kjempemorsom. Så det synes jeg er litt interessant. Ja, men så du Young Sheldon? Nei, jeg har bare sett noen klipp fra det. Jeg har ikke satt meg ned og sett på det, men det er kanskje greit å se noe av det før man ser den nye, da. Ja, fordi at den går jo rett ifra Young Sheldon. Når Young Sheldon slutter, så går det jo rett inn i Georgie and Mandys First Marriage. Da er de fleste karakterene som har vært innom Young Sheldon er med der på et eller annet vis, bortsett fra Sheldon. Selv om de nevner Sheldon, selvfølgelig. Ok, da er vi klare for en liten nyhetsrunde her. Vi kan jo begynne med noe jeg vet at vi alle er interessert i, og det er jo casting til neste Avengers-film. Og der er det jo nå blitt ganske åpenbart at det er veldig mange som kommer til å være med, men det var jo en del ting de holdt tilbake etter den første annonseringen med stolene, Ja. og nå er det jo tydelig at en veldig kjent og kjær og veldig verbal karakter er med. Hvem er det jeg snakker om nå, Manuel? Nei, du snakker jo om Deadpool, holdt jeg på å si. Ja. Det har vært noen hint der til at han skal være med. Jeg tror vel egentlig
ikke det helt offisielt bekreftet enda ut ifra hva jeg har sett. Men jeg tror ikke, hvis Deadpool skal være med i denne filmen her, det tror jeg ikke de venter med. Det såpass stort og såpass money-making at det tror jeg de annonserer før filmen kommer ut. Ja, altså, det er så offisielt som det kan bli uten å være offisielt, tenker jeg, når Ryan Reynolds deler de tingene han deler på sin offisielle konto og sånne ting, så da må det skje, altså da må det være at de ombestemmer seg eller et eller annet, eller det flyttes eller noe, men det virker jo helt åpenbart nå at det er meningen, ikke sant? Men det har vært store spørsmålstegn om da, hva slags rolle kan han ha, ikke sant? Han er jo en metakarakter, han snakker til publikum, men sånn, hvordan kan det matche inn i altså Avengers-filmene pleier jo å være noe av det mer seriøse, sånn storymessig som de byr på, så de må jo være ganske påpasselige med hvordan de velger å ta han inn, så det jeg lurer på da, jeg kan spørre deg, Remi, ser du hva han å si også om spørsmålet mitt til deg, tror du at Deadpool da kommer til å være brukt på en måte som gjør at han ikke liksom full-on Deadpool i filmen, eller tror du de kommer til å finne en måte å liksom plassere han utenfor den virkeligheten filmen har sted i, for å få han til å kunne være Deadpool fortsatt? Jeg tror de kommer til å bruke han litt sånn som i tegneseriene, hvor han fortsatt er meta rundt andre karakterer, men alle andre karakterer bare ser på han som at han er helt sinnssyk i hodet. Og så tror jeg, hvis jeg skal være helt ærlig, ikke at han er så mye med. Jeg tror de kommer til å bruke han balansert. Men det var det jeg tok opp hånden i stedet for å spørre. Når vi så på Stole back when, var det noen her som så at Channing Tatum skulle være med og tenkte, ja, nå er sikkert ikke Deadpool med. Ja, true. Altså, true. Det var det første jeg tenkte, at hvis det er en til som er med nå som ikke er annonsert ennå, så er jo det Deadpool. Det er jo mange X-Men-karakterer, og det maker sense, liksom. Jeg er enig. Emanuel? Altså, jeg håper at han kommer med, og at vi får et øyeblikk hvor alt har gått skikkelig til helvete, og så hører du bare stemmen til Deadpool, altså Ryan Reynolds, så hører du bare I am Marvel Jesus. Dette da. I'm Marvel Doom. Ja, det er det jeg vil ha, men helt ærlig, altså, Ryan Reynolds må være med i denne filmen, ikke fordi at nødvendigvis at, jeg synes jo at karakteren tilfører noe, men det gir jo ikke mening å ikke ha han med når han var en skikkelig moneymaker som det han var med Deadpool i den siste Deadpool-filmen. Og så tror jeg jo at hvis du har Deadpool med i den filmen, og du har veldig mange av de her OG X-Men-karakterene fra de gamle filmene, jeg tror det er veldig usannsynlig at Hugh Jackman som Wolverine ikke er med i den filmen. Jeg tror det gir ikke mening når alle de andre OG X-Men-karakterene er med. Mm. Og flere kommer. Spørsmålet mitt er bare når er det de putter inn Andrew Garfield og Tobey Maguire. Fordi det er så mye gull de kan bruke her nå, at de som har en idé om at disse to Avengers-filmene kommer til å feile, de kan, altså, uansett om noen andre filmer før The Underperformer, jeg kan ikke se noen som helst virkelighet med alle de kortene de har å bruke der. De kunne stoppet nå, og ikke gitt ut en eneste film før det, ikke sant? Og de hadde fortsatt tjent vanlig, kanskje de nesten hadde hjulpet det til og med, hvis de kom med et par filmer til som ikke gjør det sånn sinnssykt bra før det, og det tror jeg vel kanskje er usannsynlig i og med at det kommer en Spider-Man-film før det, og de gjør det jo alltid bra som regel. Så det eneste måten det her kan feile på, er hvis Doomsday kommer ut og er en skikkelig ræva film. Folk kommer til å møte opp og være kjempenysgjerrige på Doomsday. Altså hvis den tjener under 1 milliard, så blir jeg sjokkert, altså. Remi?
Jeg bare vil trekke det tilbake til Emanuel, som vil at han skal si I am Marvel Jesus og alt det. Jeg har en annen tanke. Jeg vil at alt skal gå til helvete, og så hører du at han sier He has risen, baby, og så hører du det. And I died. Det liksom min eneste gripe med Infinity War at de ikke brukte Led Zeppelin på Thor. Så jeg håper at de bruker litt mer sånn musikalske referanser til tidligere prosjekter denne gangen. Men jeg ser også for meg, så jeg vil ikke være den kjipe. Men jeg ser for meg at folk suger, på en måte. Så inntil Avengers-filmene har snudd alt det folk flest sier om Marvel i senere tid, så tror jeg at folk kan være kjipe mot disse filmene. For jeg tror forrige gang vi hadde en Avengers-runde, da det gikk veldig bra med Avengers, i forhold til omtaler og sånt, så var det en helt annen tid, superheltmessig, på kino. Og jeg er spent. Det er ingenting som er mer glad enn at de her filmene er konge, og at folk flest anerkjenner det. Men jeg har sett kongefilmer de senere par årene, hvor folk går ut og sier, ja, denne filmen søg. Og det omtal filmen får. Og jeg sitter og tenker, det kan skje med Avengers også. Jo, men jeg tenker jo at jeg kjøper at det kan skje, men jeg tror ikke det betyr at den ikke kommer til å tjene vanvittige penger. Altså, se hvor mye drit The Last Jedi og Rise of Skywalker fikk fortsatt får. Begge de tjente over 1 milliard, ikke sant? Og når du da ser på hva som vanligvis skjer når de klarer å bruke de mest populære karakterene og franchisene her, ikke sant? Deadpool Wolverine tjente kjempemye, for Spider-Man tjente kjempemye. Hvis de her bruker de kortene de har, som er de populære kortene, så kommer det automatisk til å trekke en sånn minimum 1 milliard. Det der jeg liksom setter grensa her, da, at alt under det vil jeg jo se på som en ikke katastrofe, men en failure, liksom. Og det liksom, du har det innebygd, bare du bruker Robert Downey Jr., Pedro Pascal, Spider-Man, og ja, Deadpool, Loki, alle de tingene som du vet kort som folk entusiastiske til. Du kommer til å trekke inn, liksom, noen veldig entusiastiske til Spider-Man. Det kanskje en del av målgruppa som elsker Deadpool, som ikke bryr seg så mye om Spider-Man, men han trekker inn noe, ikke sant? Så jeg tror det veldig mange som, selv de som kommer til å være negative, og kanskje går inn og vil hate det her, eller vil være negative, de kommer fortsatt til å betale for en billett, ikke sant, for å kunne hate på det. Så jeg tror at begge deler kan være sant, da. Det kommer sikkert til å være folk som kritiske, men fortsatt, hvis jeg skulle tippe nå, da, så tipper jeg at Doomsday kommer til å tjene et eller annet sted opp under, altså fra et eller annet sted fra 1,5 opp mot 2. Det magefølelsen jeg sitter med akkurat nå, alt ettersom hvor god filmen er. Hvem har? Altså, det som på en måte taler for at folk ikke skal være kjipe når det gjelder Avengers, jo det at de 2 siste MCU-filmene vi har fått, selv om de har underprestert på box office i forhold til potensialet, så det en samlet enighet blant de som har sett de filmene, både Thunderbolts og Fantastic Four, om at de har vært gode. Så de trenger egentlig bare så lenge folk husker at ja, de 2 forrige filmene var gode, selv om ikke mange så de, så var de gode, så hjelper det. Og den får jo det her handler jo ikke bare om Marvel, det handler jo om hele sjangeren, altså den der comic book superhelt-sjangeren. Altså, selv om ikke det MCU-filmer, at det har vært en samlet enighet om at de der filmene fra Sony har vært dårlige, det har påvirket også
Marvel-filmene, fordi at folk flest, ikke sånne som oss som på en måte er veldig inne i det, men folk flest, de klarer ikke å skille mellom det. Men så lenge man får den der positive energien for at de 2 siste Marvel-filmene har vært gode, og Superman, den første filmen til DC Studios, som selv om det ikke er en Marvel-film, så er det en film, det er bra for hele sjangeren at den filmen også er ansett for å være bra. Så jeg har troa så lenge dette her, så lenge de bare fortsetter å gjøre det de gjør. Det som på en måte har påvirket folk tidligere, og vi må jo se på det med de brillene som at ikke vi er superfans her, er jo det at Marvel Studios har blitt drevet mer som en forretningsmodell enn som et filmstudio. De har jo ikke drevet tradisjonell filmproduksjon i den forstand. Det var jo en periode hvor Kevin Feige var nærmest vingeklippa, hvor han fikk beskjed om at her er det om å gjøre å produsere mest mulig og ikke best mulig. Så derfor det gjorde jo at det var mange produkter som kanskje ikke alle har likt, har kommet ut, og fordi at han hadde såpass mange baller i lufta, så hadde han ikke mulighet til å være hands-on på de prosjektene som var der. Så jeg tror at nå som det er bedre, de opererer med en bedre forretningsmodell, ja, de skal fortsatt lage en Avengers, de filmer fortsatt en Avengers-film som ikke det eksisterer et ferdig manus på, som blir til underveis i produksjonen, men jeg har allikevel troa. Remy? Det var også bare en ting som er nå, og som har en legit betydning som ikke var forrige gang vi hadde Avengers-filmer. Hvor mange ganger hører dere folk si jeg er interessert i den nye Marvel-filmen, men jeg tror jeg bare venter til han kommer på Disney+. Ja, det er jo. Jeg tror den tankegangen kan svekke tallet betydelig. Jeg er interessert i Avengers Doomsday, men jeg kan vente til han kommer på Disney+. Er du det? Kommer du til å vente til den kommer på Disney+? Jeg kommer ikke. Til han kommer på Disney+. Jo, la oss gjøre det. Jeg tror han sier noe annerledes. Jeg tror det er noe annerledes med akkurat de filmene der. Altså, jeg har en del venner som er der nå, men som jeg er ganske bankers at de kommer til, altså, som sto over å se Captain America og Thunderbolts på kino, men sånn som jeg kjenner de, så er jeg ganske sikker på at de planlegger å møte opp når Doomsday kommer, så lenge de ikke får helt elendig kritikk i forkant. Så jeg tror at og jeg har også fått inntrykk av at det er mange som er sånn at de liker enkelte ting, ikke sant? De følger ikke så mye med på, ok, hva er det som er hva, og sånn, og det er kotisk, men det er sånn, nei, jeg liker Thor. Hvis det er med Thor, så ser jeg det, eller jeg elsker Spider-Man, okay, hvis det er en ny Spider-Man-film, det går jeg og ser. Det er sånn, jeg er ikke så sikker på det Hulken, eller Captain America, la oss vente med det. Det er mange som har valgt seg, liksom, favoritter innenfor det her, ikke sant? For det er så mye. Men når du da kommer... Jeg tror også... Hvis vi skal være helt ærlige, så husker dere hvordan reaksjonene var når Infinity War slapp sin første trailer? Det var liksom all over the place, og du kan se ganske godt da på når traileren slippes til Doomsday, hvordan terrenget egentlig er. Men jeg vil også bare ta oss litt tilbake til nyheten, som er at antageligvis er Deadpool med i filmen. Hva tror dere er sannsynligheten for at, husker dere i Deadpool og Wolverine, så gjorde Deadpool feil med at han tenker at Human Torch er Captain America. Hva tror dere er sannsynligheten for at Deadpool tror at Dr. Doom er Iron Man, og at han går på lag med Dr. Doom? Jeg tror vel ikke det, jeg kan ikke se for meg at det skjer over tid, men at det kan være en sånn morsom scene, liksom. Sånn opp til 5 minutter for å ha det gøy med det, liksom. Det tror jeg absolutt er mulig.
Men vet du, jeg lurer på om jeg må ta Jeg kunne prata mye mer om det her nå. Jeg begynte å liksom å hodet mitt hvem er med, hva skjer, bla, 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 spekulasjoner. Kan vi spare til en annen gang? Jeg har veldig lyst til å begynne gradvis. Vi har jo over et år på oss, men begynne å hype opp til Avengers, og neste Spider-Man er jeg jo også veldig spent på. Men jeg tenker at vi får la den Marvel-ballen ligge litt enn så lenge, og så kan vi bevege oss videre til noen andre nyheter. Hva er det dere har utmerka dere av de nyhetene vi har notert her, Remi? Er det noen av de tingene du føler der har du mest å snakke om? Nei, jeg vil også bare dra fram en nyhet som jeg bare tilfeldigvis fant på en reel som min bror Roy sier, ja, denne nyheten er kjempegammel, det her har vi visst lenge. Men jeg føler ikke at dette har blitt snakket om. Jeg visste ikke om det før jeg så den reelen. Og det er det at Denzel Washington tydeligvis har sagt i et intervju at hans siste rolle før han skal pensjonere seg, er til Black Panther 3. Og vi visste ikke om at det kom en Black Panther 3. Så han har tydeligvis gått Marvel i forkjøpet, og allerede annonsert en film som ikke er confirmet av Marvel Studios. Og så er jeg litt sånn, hvis de får med Denzel Washington i en Black Panther 3, hvordan skal han passe inn i Wakanda på en måte? Hva tror dere? Nei, det er vanskelig å spekulere i. Altså, han kan jo spille så mye forskjellig. Han er så allsidig skuespiller, men jeg synes det er veldig gøy da, at han er en av de få skuespillerne som er sånn, han kan finne på å bare si det, bare han bryr seg ikke. Så får sikkert en telefon etterpå fra Kevin Feige om at ikke gjør det. Han bare, yeah, sure thing, Kevin. Liksom, jeg tror han er litt sånn at han bare sier det han vil si, på en måte, innenfor rimelighetens grenser da, på en måte, men at det sikkert man var sikkert innforstått med at det ikke skulle altså, jeg tror ikke det var noe plan om at det skulle holdes hemmelig helt til filmen kom ut, for å si det sånn da, ikke sant? Så jeg tror han var innforstått med at dette her kommer ut til å bli news på et eller annet tidspunkt før filmen kommer ut, åpenbart, så jeg tror ikke det var noe krise med det, men det var jo sikkert ikke meningen at han skulle si det nå, tenker jeg da. Nei, men tror vi på det til den grad at nå er det confirmed for oss at det kommer en Black Panther 3? Den er i produksjon, liksom. Om det er produksjon, altså det kommer litt an på hvordan man definerer det, men at det kommer en Black Panther 3, det synes jeg jo veldig at de har begynt å jobbe med de har begynt å skrive litt på den Black Panther 3, for å si det sånn. Tror du ja. Men det er det er jo, det verserer jo litt rykter om at etter Secret Wars så skal det jo være en slags soft reboot av MCU. Så det kan jo være at den Black Panther-filmen som kommer ikke nødvendigvis blir en Black Panther 3, men en Black Panther 1, holdt jeg på å si. For det er jo også snakk om at de er i prosessen med å recaste T'Challa, liksom. Ja, jeg hadde jo sett for meg at de kom til å gjøre det på et eller annet tidspunkt. Nå at de bare trengte litt avstand til den tragiske bortgangen til Chadwick Boseman. Men jeg tenker vi må hoppe videre hvis vi skal rekke oss gjennom alt her. Vi har jo en liten nyhetssak som er relevant i forhold til en serie nevnt i stad, Peacemaker, sesong 2, kommer her. Og at den har fått overveldende positiv omtale av anmelderne som har fått anmeldt den til nå. Den kan være endret seg siden jeg sjekket sist, men den har hatt 100% en god stund på Rotten Tomatoes. Kan være at jeg tar feil, Manuel, men jeg mener husk at 100% er ganske bra, er det ikke? Jo, det er faktisk det er faktisk så bra som du kan få det. Men igjen, det viser jo bare at de har kontroll på hva de holder på med hos DC Studios når det gjelder film- og TV-produksjon. Godt skrevne ting, legger sjela si i det, og
begrenser mengde content, sånn at de fokuserer på kvaliteten og ikke kvantiteten. Så jeg gleder meg kjempemye til Peacemaker sesong 2, altså. Det gjør jeg. Skjønner. Ok, Remi, siden ikke vi har så mye tid, så skipper jeg deg på den, hvis ikke du har noe sånn veldig viktig å komme på Peacemaker, og så hopper vi til en annen ting her, som er da at Michael Douglas, som da har hatt en veldig, veldig lang karriere, det har kommet en trailer for det er en del ting han har sagt, og en del ting som tyder på at det kan bli hans siste film, og hvor han da spiller med sin eldste sønn Cameron Douglas. Men det store spørsmålet mitt er bare, tror vi på det her, altså, og hva tenker vi om det? Michael Douglas, han begynner jo å bli litt opp i åra, men er vi liksom i ferd med å se han for siste gang? Hva tenker vi om det, ja? Jeg tenker litt sånn som Robert Redford var jo pensjonert før Endgame kom ut, på en måte. Og så plutselig så var han der igjen. Så jeg tror at han kommer til å steppe down, men aldri si aldri, på en måte, tenker jeg. Nei, jeg tror jo der at i samme tilfelle at han kanskje, hvis han pensjonerer seg, så betyr jo ikke det at han har liksom skrevet i stein, jeg kan aldri spille i en film igjen. Så jeg tror at det er en god sjanse for samme tilfelle der, at han har egentlig pensjonert seg sånn overall, men plutselig så dukker han opp i 10 minutter i Avengers Secret Wars, ikke sant? Og gjør en morsom rolle der som han får $1 million for, ikke sant? Så hva tenker du, Emanuel? En legendarisk skuespiller som vi har hatt nytte av i mange tiår nå. Michael Douglas har holdt på lenge, og han begynner å bli gammel. Jeg har sett mye med han som jeg har satt pris på. Så lenge helsa hans holder, så tror jeg ikke det er det siste vi har sett av han. Altså, Joe Pesci pensjonerte seg for mange, mange år siden, men han dukka likevel opp i en ganske prominent rolle i den her Scorsese-filmen The Irishman som kom ut for noen år siden, så aldri si aldri. Jeg tenker jo at Michael Douglas nådde jo egentlig toppen når han gifta seg med Catherine Zeta-Jones, så alt etter det har jo egentlig bare vært sånn ekstra for moro skyld, på en måte, tenker jeg da. All right. Da lurer jeg rett og slett på om vi må hoppe videre til å se litt fremover. Vi har jo nevnt hva som er med, eller forresten, vi har jo Roy sin fantasy-update her. Kanskje vi skal ta det nå, før vi ser fremover mot hva som kommer denne uka her. Jeg tror vi gjør det her med. Jeg går kort og fort, holdt jeg på å si. Jeg bare minner på at i forrige runde så var filmene som var valgt. Det var at Emanuel hadde Weapons, Roy hadde The Naked Gun, jeg hadde Nobody 2, og Sindre hadde Materialist. Og resultatet fra disse filmene blir at Roy er nå på siste plass. Deretter er det Remi, så Sindre, og så Emanuel. Og scorene rangerer fra 1390, 1425, 1472 og 1656. Så det er et lite stykke å gå opp mot førsteplassen, men de 3 nederste er ganske jevne, altså. Og med det så skal man da velge seg en film som skal være sin champion for september måned. Siden Roy var på siste plass, så har Roy allerede valgt. Og Roy har valgt den filmen som jeg tror alle hadde lyst å velge. Nemlig The Conjuring, Last Rites. Ja. Så er jo det meg deretter, og jeg tok Roy på ordet på forsøk å ikke velge noen norske filmer, men mer internasjonalt. Så jeg tok det jeg anså som det neste beste, og det ble One Battle After Another. Og da er det Sindre sin tur til å velge. Nei, da lurer jeg på det. Det er vanskelig å spå her, men jeg lurer på om jeg går for Relay, ja, da, med han Riz Ahmed og er det mannen av David Mackenzie, også med Lily James da, og Sam Worthington, som jeg ikke har lest så mye om plottet på, men det er en thriller i hvert fall da.
Så den kan jeg jo se kan slå an, altså spesielt etter at jeg så Reppens på kino. Den var jo stappa full på premieredagen i alle mulige saler, i store saler i Oslo, liksom. En, en, eh, en original film som en thriller med kule skuespillere. Og jeg vil jo ikke tro at Relay drar helt det samme publikummet, men, altså samme mengden, men at hvis den får veldig god omtale i forkant, så kan det samme skje der, fordi jeg tror folk nå veldig kvalitetsbevisst på når de går på kino, de som ikke har abonnement og sånn, titter mye på reaksjoner, de titter mye på Rotten Tomatoes og sånn, og hvis de da plutselig ser, ok, dette her en thriller med skuespillere som vi liker, og den har 98% på Rotten Tomatoes, og den går i storsalen på Colosseum og på IMAXen og alt mulig sånn. Det veldig mange da som da blir det den filmen denne måneden de velger å se, og så venter de til neste gang det noe annet som får såpass mye positiv omtale, da. Så det mitt kort. Hvis den blir bra, så har den en sjanse. Og da det Emanuel som skal velge sin siste. Ja, da har jeg måttet ta noen runder her og sjekke ut hva som på en måte det som jeg kan ta og velge her. Og dette her tror jeg en råsjans å ta. Altså alle de andre valgene jeg har tatt har tidligere vært litt mer sånn kalkulerte, men denne her filmen her, selv om ikke den har hatt premiere enda ute i verden, så har den en Rotten Tomatoes-score, fordi at den har jo blitt vist på litt festivaler og litt sånn. Og da går jeg mot noe som kanskje litt mer i det trashy segmentet, men jeg føler du kan ikke vedde imot Kevin Bacon, Peter Dinklage og Elijah Wood, så jeg går for The Toxic Avenger. Det en nyinnspilling? Det en nyinnspilling av en sånn... Eneste grunnen for at jeg ikke tok den, jo fordi at jeg trodde det var bare re-release. Nei, den nyinnspilling. Ok da. Det sant, da. Jeg så en trailer for den for litt siden. Den så ustyrtelig morsom ut. Faktisk. Ja, den hadde jeg nesten glemt. Det en lavbudsjettsfilm, men man må ta det for hva det Men dere har sett originalen, sant? Ja. Ja. Jeg ikke det. Nei, men da har vi det. Måten vi fortsetter Fantasy-ligaen vår runde 5. Emanuel har The Toxic Avenger, Sindre har Relay, Remi One Battle After Another, og Roy har The Conjuring Last Rites. Ok. Da det vel dags for å høre hva som kommer neste uke. Eller denne uken. Nei, det må take it away. Ja. Jeg synes denne uka her det var ikke så veldig mye å plukke ut noe spennende fra. Jeg pleier jo vanligvis å plukke ut 3 til 4 stykker, men jeg tror jeg bare vil trekke frem 2 stykker denne uka som verdt å se. Så den første jeg vil trekke frem, det en ny body horror-film som heter Together, med Dave Franco og Alison Brie i hovedrollene. Det står i beskrivelsen at det litt sånn drama, romantikk, horror, men sånn som jeg har forstått det, så det litt mer i den der body horror-sjangeren, sånn at det kanskje kan minne litt grann om fjorårets The Substance. Jeg vet ikke, Remi, det noe du kommer til å sjekke ut? Vet du hva, jeg så plakat for denne før traileren kom ut. Den intriget meg. Traileren ser veldig god ut. Jeg tror det her kan bli en av de bedre skrekkfilmene vi har hatt på en god stund. I alle fall til den grad at til og med jeg som pleier veldig lunken til skrekkfilmer kan få noe godt ut av denne.
Det står jo på plakaten årets beste skrekkfilm, men det regner jeg med enhver skrekkfilm hadde skrevet på plakaten sin. Så jeg gleder meg til den, altså. Ja, bra. Den andre titlen som jeg vil trekke frem her, det er jo satiren over ektemannen til Erna Solberg sin aksjehandel. Ingen kommentar heter den. Det er med Laila Goody som spiller en karikaturversjon av Erna Solberg. Anders Båsmo, det var vel han som var i de der Burning-filmene og den nye Olsenbanden-filmen. Han spiller da en karikatur av ektemannen til Erna Solberg. Og så har du Pia Tjelta, som ser ut til å ha en ganske festlig karakter, som tydeligvis er basert på en eller annen rådgiver i Trump-administrasjonen, så vidt jeg har forstått det. Ser egentlig veldig, veldig underholdende ut, veldig festlig ut, og det er også en av årets utvalgte kinoklubbfilmer. Det er den filmen kanskje jeg ser mest frem til å sjekke ut denne uka. Du, Sindre, vil du sjekke ut noe politisk satire? Ja, jeg tror det, og i og med at jeg fikk en idé, i og med at Pia Tjelta følger Filmnytt på Instagram, så tenkte jeg at jeg burde jo nesten bare sende henne en melding og spørre om hun ikke har lyst til å gjøre et intervju med Filmnytt i forbindelse med den filmen. Det er sikkert litt sent ute i og med at den har premiere allerede nå, men det skal vi jo ikke å prøve. Ikke sant? Jeg må også bare si, basert på de klippene jeg har sett, så virker Pia Tjelta perfekt castet til den rollen. Det er hånda oppe i riktig rass. Som en sånn en hånddukke. Men, Jeg er spent på den, altså. Min navnebror har jo en viktig rolle i den filmen. Eller en viktig karakter i den filmen, kan man si det. ja. Ellers, det er de to filmene jeg føler er verdt å trekke frem. Ellers så er det en italiensk komedieromantikkfilm som heter Kjærlighetens mange stemmer. Så vidt jeg har forstått, så var det veldig mange som har sett den i hjemmemarkedet i Italia. Jeg vet ikke om det er noe for meg, men så lenge en har en limited, så kan en jo tillate seg å se det. Og så er det en punjabi-indisk film som heter Enna nu rechna sechna nai aonda, som har premiere. Jeg har ikke sjekket den ut noe, fordi at den kommer ikke her. Og så er det til slutt en film som heter Wild Diamond, en fransk film, etter en fransk dramafilm. Det er blant de premierene som er denne uka her. Men jeg tror det er de to jeg nevnte som er de som er mest verdt å sjekke ut. Ja, absolutt. Og så begynner jo da, i neste uke igjen, så blir det jo da Oslo Pix filmfestival her, og da er det mye på plakaten i Oslo. Det er jo ikke noe dere får nytte av, men jeg har jo da et helt hav av rare filmer fra rundt omkring i verden som jeg kan velge å titte på. Så det blir en skikkelig filmfestuke for meg. Får vi holde. Og det ser ut som, det ser ut som om de filmene som vises en del av det programmet på NF sine kinoer, det ser ut som om en limited abonnementet funker på de også. Ja. Det gjør det. En del av filmene vises, det er en del NF-kinoer som viser de der festivalfilmene i Oslo, og abonnementet fungerer på de billettene der også. Men jeg må bare også advare folk om akkurat det der, at hvis det er eventfilmer, så er ikke det alltid tilfellet. Jeg har flere caser av, for eksempel, om det er dokumentarfilmer som bare er en dag, eller om det er konsertfilmer, så er det noen ganger at det abonnementet ikke gjelder på det.
Ja, jeg har vært inne og kikket litt grann i appen på det der, og sett at det ikke har funket, men så har jeg gått inn på en annen kino som viser det, og da funker det på den kinoen. Så jeg tror at det kanskje kan være litt bug i systemet der. Det kan jo også hende at akkurat eventfilmer styres litt kino til kino. Ja. Og jeg ser jo at det er jo veldig mye på programmet på Oslo Pix som ikke står oppført på Filmweb i det hele tatt. Veldig mye faktisk. Så jeg har enormt mye å gå gjennom og få velge ut hva det er jeg skal prioritere her. Det er jo for så vidt Blücher med møte med regissøren står på programmet også på søndag 31. august, så det hadde jo vært enormt gøy. Apropos sånn møte, så jeg har fått bestilt på Lagunen møte med produsent og skuespillere til Dancing Queen 2, og Anne of the North skal gå og framføre 2 sanger. Oi, kult. Så, og det møtet er jo før premiere, så jeg ser han før alle andre. Da må du gjøre en jobb med å rapportere for Filmnytt. Yes. Det blir spennende. Jeg kan se Mamma Mia på kino, det. Av alle ting. Ja, det er jo ikke noe mot den filmen, men jeg tror ikke jeg kommer til å prioritere å se den igjen. Skal du se Dancing Queen 19. september, Remi? Ja. Ja, førpremiere i Kristiansand 17. september. Ja, stilig. Ja, men da kan jo vi ha en skikkelig kino på den, da. Da forsvant plutselig Remi i løse lufta. Jeg tror det betyr at vi må kanskje tenke på å ta en avslutning, da, Emanuel. Ja. Ja, men som sagt, i hvert fall, det er mye spennende som kommer fremover nå. Det er et par spennende filmer denne uka, og så er det filmfestival for de som bor i Oslo-området, så da er det mye spennende. Og så er det en filmhøst som har veldig mye å by på, også veldig spennende på norske filmfront med krigsfilmer og monsterfilmer og dramafilmer og alt mulig. Så hold øynene oppe der. Filmnytt kommer til å gi dere alle de oppdateringer dere trenger om det mest spennende fra kinofronten. Da, Emanuel, fortsetter vi på dette her med å prøve å perfeksjonere og si takk for oss. Vi har fortsatt ikke nådd helt opp der vi ønsker å være. Skal vi se om det går bedre eller dårligere nå som vi bare er 2. Så på 3. 1, 2, 3. Takk for nå. Takk for nå. Ja, det kunne vært verre. Det kunne vært bedre også. Men vi jobber med det.